Sagan. Hallo folkens, her er Finansas 72, og velkommen i min neste vloggen. Med meg gutta, tre gutta. Ja, dere ser utsikt. Og så er her Nausta. Ja, hva jeg kan si. I går jeg var å fiske med tre gutta, det som var skal si kyssen deg. Og så ble jeg uhett. Så ble jeg i Mose. Brom? Nei, ikke. Varsa på meg. Ja. Denne videoen blir her, så vær så god. Hva skjedde? Ble du bæsja på en måse? Ja! Så dere filmen? Det var ikke så bra. Men i dag hvor mye grad er det? 25 grader og så her. Så en inkompis. Han var slem. Ja. Og så her til fiskbar og ingen regn og ja, thank you. Ja, i går var det regn og veldig kaldt. Nei, så men jeg kan gjeng tilbake til Mose. Bars. Altså, jeg måtte kunne svømme på Brøstøyfjorda. Så dere kan se den filmen. Nei, nei! Vask mer! Du må vaske mer! Legg deg ned og svøm, fort! Ok, legg deg ned og svøm, Bartek. Du er allerede våt. Kjapp deg! Utover, Bartek. Hva du skal ha? Tre. Hunden er ikke. Jeg vil ikke vaske håret ditt på mosebæsjen nå. Åh, se alle mosebæsjen oppi håret! Æsj! Nå må du vaske håret ditt! Det er masse mosebæsj! Er det det? Ja! Det er fortsatt mosebæsj. Du er nødt til å bade mer. Når du er under vann. Det er farlig. Du må gjøre det når du er under vann. Nei, det er ikke bort. Nei, det er masse oppi. Svøm meg, Bartek. Det der blir en vlogg, Bartek, så bare kom igjen. Mens du svømmer, så blir det. Nå. Flask, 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 flask. Tusen takk at dere ser denne filmen, så kommentere, subscribe, abonner med dere. Vi er et fare. Adios! Ja, så er vi prøvd å lage sånne hoppe på vattnet. Han kaller det som en vattnet kaller.
on the other call. Hadde sånn liten hopp til Batman. Dere kan falle noe til noe når dere vil. Der borte. Der borte min kosten. Og så han Sebbe. Ja. Så dere kan se noe. Så. Takk for at dere så min film. Kommentere, subscribe og abonner. Dette var min siste film.